papper. Handler du ofte her? Ja, av og til. Ja da. Hvorfor går du hit fremfor andre steder? Ja, det jo ikke noen andre steder, holdt jeg på å si, som det ordentlig ferskvarer. Her har man jo alt mulig. Fattar ikke hvordan du klarer det. Kommer jeg ikke hjem med bussen da? Ja. Nei, da får du gå hjem, det har du gått da. Som arbeidsplass, synes du det fint å jobbe her? Ja, jeg synes det bra å jobbe her, ja. Du fornøyd med det, og du har jobbet her lenge? Ja, vi driver jo sammen, da. Jeg har jo vært her en 14-15 år nå. Så det bra, det holder jeg. Like bra som alt annet. Jeg jobbet på fabrikk før, og det like bra dette her.